Så skal du ha. Hvem var meg? Det var deg, ja. Men det er jo sånn at du tok deg mer etter deg, jo. Du skal ha hatt et close-up-bilde av Sven i huset. Hva faen gjør du nå? Hva lamper de under på? Da må vi rydde dine andre. Kim's doing his secret stuff.